Kjekkere kar er det sjelden jeg har på fyllmotor. Ja, det var noe litt flaut det da, men det var jo stille opp. Ja. Ja, er det en som stiller opp, så er det Ottar. Du, jeg vil ikke lure på om du begynner å slå rødt der ute på standplassen her. Nei da, men jeg har, tror jeg har sagt det før også, det nesten ingenting som er så givende som å jobbe med ungdommen og er motiverte utøvere, så det gir meg veldig mye. Så det, jeg føler ikke det som noe belastning, nei. Det er bare moro og gir bare energi, så det er artigast du driver med. Hva har vært det viktigste du trente på i sommer og, eller sist sommer og høst, og hva dere har jobbet med nå i vinter på hele skyttegruppa? Nei, vi har jo egentlig bare tid til å jobbe med skytemessige biten. Og så er det valdregi og den fellestreningen der som tek langrenne. Så det er jo skyting, det tekniske rundt skyting, det som skjer inn og ut av standplass, og selve gjennomføring til skyteseriene. Med de riktige tankene i huet og de riktige håndgrepa der, som er det vi jobber med. Nå var det akkurat et OL med noen svensker som skjøyt veldig bra i vind. Kan du, har dette så mye å si hvordan du trener? Ja, det har nok det. Og nå kommer vi akkurat dette fra et junior-VM og så verdens beste juniorer skyte i en del vind også. Og både russere og svensker, de ligger nok litt foran nordmennene og skyter i vind, spesielt stående. Ja. Så nå kan det hende at det blir skyting opp på skalaåsen i stedet her nede? Nei da, men han skal i hvert fall ikke være redd for å trene i litt krevende forhold. Og ikke være redd for å ta fram våpenet og trene når det er litt krevende. Og vinn, for det møter vi i konkurranser. Om det er et kretsrenn, eller om det er et landsrenn, eller om det er internasjonale renn, så møter du krevende forhold, og det må vi trene på. Ottar, hva skal vi si om fremtiden til de unge lovene som nå gikk den lille runda? Tror du de henger med? Er det blitt for hardt å være med i toppen? Nei, det er det ikke. Og det, men det krever litt, ja. Du må jobbe langsiktig, og så må du være motivert. Og så er det viktig at mamma og pappa stiller opp og hjelper til, eller jeg må legge forholdet til rette. Det tror jeg nok vi skal være ærlig på. Og så er det veldig mange som har mulighet til å bli veldig gode. Hvis det er et mål da, jeg mener jo det at å drive med idrett og være i et miljø og ha et bra kameratskap kanskje er like så viktig som akkurat det å få disse her topplasseringene. Det viktigste jeg har opplevd med deg, og det er et par ganger jeg har vært med, det er kveldsmat med Ottar Øygard. Det er noe som er virkelig forbildelig i norsk idrett, mener jeg da. Ja, det er altså mødrene som må takke for det da. Det er deg som er stille opp og gjør det. Så, men vi må jo finne på noe som er sosialt og hyggelig, som spleiser sammen. Og da kan det være et enkelt virkemiddel. Så, men det er mødrene som skal æren for det, altså. Ja. Et enkelt og godt virkemiddel med Ottar Øygard, det er kveldsmat mange ganger. Ja, det er det. Absolutt.